I denne episoden skal vi ta for oss hendelsesforløpet i en krig som Europa og verden aldri hadde sett maken til. 17 millioner, de fleste av dem unge menn, døde, og på så grusomt vis at uttrykket «den tapte generasjon» ble brukt om de unge som mistet livet i krigen. Første verdenskrig var det man kan kalle den første virkelige moderne krigen mellom likestilte nasjoner. Det var i dette blodbadet at ny teknologi som bomber, fly, giftgass og maskingevær fikk fritt spillerom i vestlig krigføring. Krigen var moderne, mens ideen om krig fortsatt var dypt rotfestet i fortiden. Det var en så rystende krig at man i årene etter kalte det den store krigen. Men i ettertid ble den kjent som første verdenskrig. I denne episoden kommer vi til å starte med den utløsende årsaken til første verdenskrig. Altså skuddene i Sarajevo. Deretter vil vi gå inn på alliansesystemet i Europa og hvordan krigen artet seg for soldatene og de europeiske nasjonene, samt involveringen av land utenfor Europa. Vi tenker å avslutte med våpenhvilen 11. november 1918 og Versailles-traktaten. Juni 1914. Det er vanlig å si at første verdenskrig startet da denne fyren skjøt og drepte denne fyren. Den første typen var Gavrilo Princip, en slavisk nasjonalist og medlem av Den sorte hånd, en organisasjon som ønsket bosnisk uavhengighet fra Østerrike-Ungarn, og hadde ambisjoner om å skape et stor Serbia. På denne dagen, som også hadde en stor nasjonalistisk betydning for Serbia, var arvingen til den østerriksk-ungarske tronen på tur i Sarajevo og muligheten for attentat bød seg. Selv om Gavrilo Princip og hans medskyldige ikke offisielt handlet på vegne av Serbia, var mordet en god unnskyldning for Østerrike og Ungarn til å erklære krig mot Serbia. Men utifra dette høres det ut som det var en håndterlig situasjon. Hvordan ble det en verdensomspennende krig ut av det? Først og fremst kan vi legge skylden på at Europas stormakter, Tyskland, Russland, Østerrike og Ungarn, Frankrike og Storbritannia hadde et komplisert vev allianser med hverandre. Den første stormakten som involverte seg var Tyskland, da de gjennom sin blankofullmakt mer eller mindre erklært at samme hva Østerrike og Ungarn gjorde i krigen mot Serbia, ville de støtte det. Men Serbia hadde også sine allierte, og den viktigste var keiserdømmet Russland. De klargjorde sin egen hær da krigen mot Serbia ble erklært. Tyskland ba Russland om å se til å få hæren sin uklargjort i en fei, noe russerne ignorerte, og et irritert Tyskland erklærte krig mot Russland. Tysklands store bekymring var å kjempe på to fronter. For å unngå dette måtte man overfalle Frankrike før Russland kunne vekke sin indre bjørn. En plan med det nydelige navnet Schlieffenplan. Og nei, planen var ikke å skremme franskmenn i senk ved å prøve å stave det, men å invadere Frankrike før de rakk å mobilisere sin egen hær. Og dette gikk på skinner, ikke sant? Feil tysker, feil krig. Men budskapet stemmer. Den kjappeste veien tyskerne kunne ta for å overraske franskmennene var gjennom Belgia. Og belgierne ble med rette temmelig nervøse når den tyske hær kom marsjerende over deres nøytrale grenser og sladret til deres allierte, Storbritannia, som følgelig erklærte krig mot Tyskland. De tyske styrkene ble stoppet før de rakk å erobre Frankrikes hovedstad, Paris, og som tyskerne fryktet, dannet det seg både en vestfront og en østfront. Og etter at Tyskland også trakk med seg det osmanske riket, var samtlige stormakter i Europa og omegn involvert i krigen som startet på Balkan. Nå var altså Tyskland, Østerrike, Ungarn og det osmanske riket en side av krigen, også kalt sentralmaktene, og Frankrike, Russland og Storbritannia, som deres motstandere, ententemaktene. Tiden da to hærer møttes til slag ved å løpe mot hverandre med hevede våpen var over, for fotsoldaten utspilte mye av krigen seg i mørke og fuktige skyttergraver, særlig på vestfronten der slag som Verdun og Somme ble kjente. Et skyttergravslag kunne utspille seg litt som dette. Fra Nordsjøen og langt inn i Frankrike og Tyskland strakte det seg hundrevis av mil med disse gropene. Skyttergraven var en effektiv måte å hindre en fiendes fremmarsj på. Men når begge sider gravde seg ned, ble slagmarkene til såkalte ingenmannsland. Venting i timer eller dager i en våt og stinkende fransk myr, mens man enten hørte «fienden angriper», eller at de selv hadde fått kommando om å reise seg opp fra tryggheten. Men det var ikke enkelt å krysse ingenmannsland. I tillegg til at fienden skjøt på deg, var det også miner, flyangrep, og lenger ute i krigen kom også stridsvogner på banen. Men det var heller ikke trygt å bli sittende og leke venteleken hele krigen heller, fordi sykdom herjet i skyttergravene.
soldatene ble deprimerte, og ikke minst var sjansene for å bli angrepet med giftgass store. Men noen hadde gassmaskene klare til enhver tid, og da det var klart for en ny gruppe soldater for å ta over. Skyttergravene er nok de mest ikoniske slagene fra Første verdenskrig, men ikke de eneste. I havet så utførte ententemaktene, ledet av Storbritannia, en generell blokade mot Tyskland i håp om å hindre alle forsyninger utenfra. Og siden alliansemaktene var hovedsakelig landbaserte, var denne blokaden et viktig trekk. I tillegg ble ubåten, enda et moderne krigsinstrument, som fikk sin debut i denne krigen. De var nesten umulig å få øye på, og meget vanskelig å bekjempe med datidens teknologi. Men dessverre var det ikke helt enkelt for ubåten selv å se hva eller hvem de skjøt på. Vi kan jo ikke se den grensen under vann! Ved siden av kampene for landområder ble det også utkjempet en annen, men minst like viktig kamp på hjemmefronten i de krigende nasjonene. Dette var den første krigen i europeisk historie der så å si alle menn i stridsdyktig alder ble kalt ut for å kjempe. Slik endte altså mange kvinner opp i viktige stillinger for å holde landet i gang mens mannfolka var ute i krig. Nå skal det sies at kvinner hadde vært i arbeid også før krigen, men da kunne jobber som tradisjonelt ble ansett som kvinnearbeid, for eksempel i tekstilindustrien. All administrasjon og ledelse var overlatt til menn. Nå kom også kvinnene til i administrasjonen og den mannsdominerte våpenindustrien. Og de fikk vist samfunnet at de var klare for flere og bedre stillinger i arbeidslivet. Men slik krigen skapte disse mulighetene, forsvant de med våpenhvilen i 1918. Mennene vendte tilbake til jobbene, og kvinnene vendte tilbake til hjemmet. Krigen hadde ikke skapt jobber som kunne vare, men han hadde fått mange til å drømme. Det er enkelt å forestille seg Første verdenskrig som noe som kun foregikk mellom europeiske tropper i Europa. Men dette er ikke korrekt. I tiårene før krigen brøt ut, hadde samtlige av de store maktene skaffet seg kolonier i Afrika og Asia, der de kunne hente store ressurser og tropper. I de afrikanske koloniene så man ikke mange kamphandlinger, men soldater fra koloniene kjempet både i Europa og i Midtøsten. Og ja, Midtøsten var en viktig og ofte oversett kamparena i Første verdenskrig. Store deler av Midtøsten hadde vært under kontroll av det osmanske riket, og på papiret var det fortsatt slik. For å undergrave osmanerne så mye som mulig, gikk Trippelententen inn for å finansiere og støtte opprør mot den osmanske sultanen og destabilisere Midtøsten. Sentral i denne prosessen for å få araberne til å gå til opprør var denne mannen, briten T.E. Lawrence. Men krigen skulle ikke vare evig. Første verdenskrig kalles gjerne en utmattelseskrig. Alle landene som var involvert mistet utrolig mange menn i de av og til stillestående skyttergravskrigene. Men tre hendelser kan beskrives som de viktigste for å konstatere en bevegelse mot slutt på krigen. USA ble med på ententemaktenes side. Amerikanerne hadde lenge holdt på sin nøytralitet, men hadde handlet aktivt med ententemaktene gjennom hele krigen så langt. Særlig senkingen av passasjerskipet Lusitania, et britisk skip med flere amerikanere ombord, motiverte til krigføring, og det samme gjorde trusselen mot demokratiet USA så i Europa. Dette var uansett grunnen USAs president Woodrow Wilson brukte for å delta i krigen. Denne makten, som var helt uberørt av krigen så langt, var en meget viktig alliert. I 1917 forsvant en annen storspiller i krigen for å utkjempe sin egen borgerkrig, Russland. En politisk aktivist med navn Vladimir Lenin kom tilbake fra sitt eksil og fikk benyttet misnøyen blant folket som hadde vært en faktor lenge i Russland. Han oppmuntret til en borgerkrig mellom tsarens styrker og bolsjevikene som Lenin ledet. Tsaren ble tvunget til å abdisere etter en lang og blodig krig, men Russland forble ut av krigen, og stormakten ble omdøpt til den kommunistiske Sovjetunionen. Tyskland måtte nå bare seire på vestfronten, men det hastet å bringe en seier hjem. På hjemmefronten holdt man på å kollapse av sult og krigstretthet, og USA var på vei til Europa med flere hundre tusen menn. Landet satset alt på en siste storoffensiv på vestfronten. Da denne til slutt feilet, måtte Tyskland signere våpenhvile 11.11.1918 klokken 11. Det var alt vi hadde for i dag. Vi håper at du fikk en god innføring i Første verdenskrigs forløp. Om du likte videoen vår, så subscribe til oss her på YouTube, og del den med andre slik at vi kan lære mest mulig til flest mulig.